Vår største drøm er at vi fire kameratene kan drive med dette her på heltid og revolusjonere landbruket både nasjonalt og internasjonalt. EasyGrowth, det er en sensor som måler luftfuktighet, lufttemperatur, jordfuktighet og jordtemperatur. Så kan man redusere matsvinn. I forhold til redusert gift på jorder i forhold til økte avlinger, så er jo dette noe som er viktig i forhold til et bærekraftig perspektiv. Vi møtte oss i barnehagen, og siden så har vi vært støkk med hverandre. Snakket jo om det før vi begynte, da, at det er jo alltid en risiko å begynne å jobbe sammen når man er så gode venner. Og så har det blitt et mye større prosjekt enn det vi kunne drømme om. Og da er jo det veldig inspirerende for oss at noe vi lager faktisk er til nytte for andre. Når du kommer hjem fra jobb, er litt sliten og trøtt, så blir det heller til at vi samles her, setter på noe knallsterk kaffe, hiver på noen Marie-kjeks, og så går det noen timer til. Jeg gleder meg egentlig hver gang vi møtes for å jobbe sammen, for vi har et felles mål, og vi krummer nakken og står på. Vi løfter hverandre opp, så det er veldig gøy.